Boka Rasehygiene av Jon Alfred Mjøen kom i 1914. Rasehygiene var allment akseptert i samtiden. Mjøen var medlem i den permanente internasjonale komité for rasehygiene. De påsto at raseblanding ga bastarder, mindreverdige mennesker med arvelige feil og mangler, fysisk, mentalt og sosialt. Tatere var et eksempel på bastarder, ifølge Mjøen. Oppgaven ble å hindre de lave rasers formering ved for eksempel sterilisering eller internering. Psykiater Johan Scharfenberg kaller det slektshygiene. Han vil ha en steriliseringslov som gir adgang til å bruke sterilisering for å bli kvitt, blant annet det han kaller omstreiferonde. Avisene deltok i kampanjen. Bør omstreiferne steriliseres, blir misjonen spurt. Generalsekretær Carlsen gir etter. Han svarer. Den eneste måte hvorpå man kan hjelpe de ulykkelige slekter, er å hindre slektens fortsettelse. Kanskje ved sterilisering. Steriliseringsloven kom i 1934, og misjonen brukte loven. Maja er i forpleining i en bygd der anleggsarbeidere skal komme og bygge jernbanetunneler. Hun er 15 år, intelligenstestet til å være undermåler. Pleiemora ber misjonen søke om sterilisering. Hun skriver. Jentas rette element er vill og vettløs erotikk. Et sterkt og yppig hunndyr som Maja kan bringe et hav av elendighet innover seg og samfunnet. Maja ble sterilisert. Til henne sa de det var blindtarmen. Det var flere som Maja. Hvor mange? Svaret er gjemt i omstreifemisjonens arkiver.